har vi suttet en halvtime og ventet siden forrige fisken, og nå føler jeg meg egentlig mentalt klar for å gå og ta en tell også. Så jeg tror vi prøver på den I hvert fall. Det skal aldri si aldri, men den står så fint ut på her. Bare den får vippa flua litt ut I kanten der, så... Så tar den nok, ja. Oi! Now things got serious. A big one had taken its stand on one of the most difficult spots in the entire boom.